se deg i dag. I dag skal jeg gi deg 5 tips på hvordan du kan ta dekkarbilder. Hvordan fotograferer du? I full auto? Eller helt i manuell? Eller en plass imellom, kanskje? Svar gjerne med en kommentar i kommentarfeltet under her. Og på vei ned dit så kan du nå gjerne gi meg en tommel opp, og kanskje kan jeg abonner med samme. Uansett hvordan du gjør det, så er det likast å få dem til perfekt, eller best mulig da, i kameraet. Tips nummer 1. Det er blenderen. Sørg for å få kontroll på blenderen, at du har den i manuell. For i tillegg til å altså regulere hvor mye lys som kommer gjennom objektivet. Blenderen er samme som en komposisjon. Det er verktøyene du har for å justere dybdeskarpheten. Komposisjonen vil jeg snakke om litt senere. Så blenderen er noe av det viktigste du har kontroll over selv. For tar du et landskapsbilde, så vil du jo ha mest mulig i fokus. Ha dybdeskarphet over hele bildet. Og da trenger du et høyt F-nummer, altså en liten blender. Men skal du ta portrettbilder, så vil du at bakgrunnen skal være uskarp, og gjerne noe i forgrunnen. Ja. Du vil jo ha bare den eller dem du tar bilder av i fokus, og da trenger du et lavt F-tall, altså en stor blender. Men så tenker jeg kanskje det går an å redigere det i et redigeringsprogram, og legge inn kunstig uskarphet og sånt. Men hvorfor skal du sette på timesvis og maskere den du tar bildet av, for å legge på uskarphet rundt, når du kan få det rett direkte fra kamera? I tillegg så er det like kvalitet på uskarphetet du oppnår i kamera. Nummer 2. Lurt da. Det er lukkeren. Lukkeren er et element du også vil ha kontroll over. Så pass på å ha både blenderen og lukkeren i manuell. Den kan du bruke for å regulere bevegelse i bildet. Enten at du velger å vise bevegelse ved bevegelsesutskarphet, eller at du fryser bevegelser ved lukkertid. For å fryse bevegelser du får gjennom skjelvinga i kamera og bevegelse av kamera, så er det brukt brennvidde på objektivet, sånn som for eksempel 50 mm, til å bestemme laveste lukkertid du bør ha. For eksempel på 50 mm på et fullformat kamera, så bør du ha en lukkerhastighet som er et 15-dels sekund eller kjappere. Og så må du huske på å ta høyde for om du fotograferer med et fullformat kamera eller med en ASPC-sensor. Et 50 mm objektiv på en ASPC, det er jo tilsvarende rundt 70-80 mm på et fullformat kamera. Det er litt avhengig av hvor stor bildebrikken faktisk er, så det må du sjekke opp med ditt merke for å finne ut om hva det er kroppfaktor bildebrikken har. Tips nummer 3, det er ISO-en. Det er faktisk en av innstillingene i kamera som er best å overlate etter automatikken, hvis du skal ha noe i automatikk. Kameraen i dag har vært så bra på støyisolering at de tåler å gå ganske høyt i ISO før enn at du får mye støy, og bildekvaliteten forringes for mye. Og så lønner det seg å få eksponeringen mest mulig korrekt i kameraet. Og da er det jo ISO-en som helst er anbefalt å bruke. Du kan jo så klart justere opp eksponeringen i sånn som Lightroom og andre redigeringsprogrammere. Men da vil du jo også forsterke støyen som kommer fra kamera. For den justeringen som skjer med ISO-en i kamera, den skjer ganske tidlig i prosessen kameraet gjør for å ta bildet.
Altså den blir justert opp rett etter at signalene forlater bildebrikken, og da vil jo den støyen som legges til vil jo komme etter det, det meste da i hvert fall. Og hvis du da etter du har fått bildet på dataen begynner å justere opp eksponeringen, så vil du jo forsterke støyen som er i bildet. Så da lønner seg også å ta den justeringen i kameraet, for da får du best mulig resultat på bildet. Og så hvis du da bruker automatikk i form av ISO-en, så har du jo eksempler der du har store lyse flater i bildet. Det er sånn som snø eller andre hvit bakgrunn for eksempel. Nå har jeg grå da, men hvis du har haft en hvit bakgrunn her og i det bildet her, så vil jo en automatikk ha gjort det at ansiktet mitt har blitt mørkere og fordi kameraet tar rett og slett feil. Og det er fordi at det er alt for mye kvitt og lyst i bildet. Og da kan du bruke eksponeringskompensasjon. Da justerer du for eksempel to trinn overeksponert. Det er en fin start. For da får du sånn som ansikt og det du tar bildet av, objektet du tar bildet av, vil være nærmere rett eksponering. Da er vi til komposisjon. Tips nummer 4. Jeg sa jo at vi skulle snakke om det litt senere. Lær deg å arbeide litt med komposisjon. Prøv å flytte deg litt rundt, skaff deg litt andre vinkler, få litt forskjellige distanser til objektet. Skift mellom vertikal og horisontal, altså portrett eller landskapsutsnitt. Gjennom å trene på komposisjon, så vil du lettere ta de rette valgene før du tar bildet. Enn hvis du venter til du har fått bildet på dataen, og så setter jeg til med komposisjon da. For hvis du tar frem kroppverktøyet, eller beskjæringsverktøyet i Lightroom, og så har du tatt et landskapsbilde, men så ser du på det at når du får det opp på stor og fin skjerm, så ser du at det kanskje vil likere også å ha det i portrettformat i stedet for landskapsformat. Og hvis du da justerer det sånn i Lightroom, så har du plutselig halvert oppløsningen i bildet. Så det lønner seg å komme så nede det utsnittet du vil ha når du tar bildet. For da har du mest mulig data tilgjengelig og skarpest mulig bildet. Og så kan du bruke komposisjonen sammen med blenderen som jeg snakket om. For hvis du kommer nærme et objekt, så komprimerer du bildet mer. Det vil si at da vil du få mer av det som er foran og bak uskarpt. Og uansett så er det som er nærmere kamera, objektivet, er enklere å få uskarpt enn det som er bak det du tar bildet av. Så da er det sånn som portrettfotografering, så er det om å gjøre å komme så nede du kan som mulig. Og kanskje også gjerne bruke brennvidde som det er litt lengde på. Sånn som i portrettfotografering i studio, så er det jo gjerne 85mm som er det mest populære. Og det har jo litt med kompresjon av bildet å gjøre. Og kalles kroppsfasong, ansiktsfasong og alt det gjengis av kamera. Men med en større brennvidde, altså høyere tall, høyere millimeter, gjør det enklere å få bakgrunn uskarp. Du kan prøve å trene på å ta bilder i varierte vinkler og avstander. Så vil du lære deg å lettere se for deg hvordan de forskjellige utsnittene og vinklene gjør det med bildet. Finner jeg et objekt å ta bilde av, og så tar du et bilde fra hver vinkel. Og så når du får dem inn på dataen, så kan du sammenligne dem og se hvilke sett av bildene som er likest, og prøve å se hvorfor det bildet gjør det likere. Så
Komposisjon har mye å si på bildet, og lære seg å se for seg komposisjon gjør det lettere å ta likere bilder. Da har du da tips nummer 5. Det strider litt mot det jeg nettopp sa, men det er mer på tankeplan. Når du har trent opp det med komposisjon, så kan du trene på å ta færre bilder. Prøv å trene på å ta færre bilder. Prøv å trene på å la være å ta bilder. For det har jo ingenting for seg, det å sette den i full auto, og så tar du i full fart 10 bilder, 50 bilder til én ting. Hvis du vet hva som er forskjellen på dem. Hvis du tar du bilder av en stor gruppe, så kan du ha noe for seg, men å ta bilder av en blomst som står i ro, det er ikke noe vits å ta 10 bilder av det, ta samme vinkel, samme utsnittet. Da liker jeg også å prøve å ha i hodet det jeg sa på forrige tipset om å ta ett bilde. Så du kan prøve å lære deg til det, og så før du tar bildet, så gjør det opp en mening om hvordan lukkertid du skal ha. Du gjør det opp en mening om hvilke blender du skal ha. Og så er det da å ta hensyn til hvis du kjører ISO-en i manuel, så må du jo finne ut av hva du skal sette den i for å få rett eksponering etter det var to første valgene du har tatt. Og så er det da å ta det utsnittet du vil ha og komponere bilder, rett og slett. Alt det der, alle valgene der, tar du før du trykker ned utløseren. Enda en ting til før du trykker ned utløseren nå. Tenk for deg, er det her et bilde jeg kommer til og synes er fint? Og kommer det bildet her til å fortelle noe? Har det historie? Svarer du ja på de to spørsmålene der? Eller rett av dem for den del? Så er det bare å ta bildet. Men svarer du nei på dem, så er det bare likere å slå av kameraet og så derfor å ta bildet. Du kan jo se for deg litt av hvordan det var før i tida, når de tok bilder på film. Det kostet jo tross alt litt først å kjøpe filmen, og så hadde de jo ikke muligheten som vi har i dag. At de samme sekundet tar bildet, så kan de jo se bildet. Da måtte de vente til rullen var ferdig tatt, og så skulle det fremkalles, og så skulle du lage en print av det. Først da så du egentlig hva det resultatet ble. Og så var det dyrt. Det kostet jo litt å kjøpe filmen, og det kostet å framkalle filmen, og så kostet det å få printet bilder fra negativene, eller positivene for den gang, avhengig av hvordan filmen var. Så det kostet mye penger. Så klart fotografer i gamle dager, de var flinke til å ta bilder. De tok oftere bra bilder fordi at de tok færre bilder. Det er ikke sånn som i dag, vet du, at det koster like mye å ta ett bilde som det koster å ta 1000 bilder. Men du sparer mye tid, du sparer mye plass på harddisk og lagringsmedia og sånne ting. Men å ta ett bilde i stedet for 10 bilder. Og så er det en liten bonus at dere. Det blir jo tips nummer bonus. Og den er jo egentlig dobbelt da. Jeg har holdt på å sette litt opp gjennom tida. Det som er med HDR, High Dynamic Range, står det for. Engelsken min er jo fantastisk. Veldig mange fotografer har vært gjennom denne HDR. Og nå husker ikke jeg vært gjennom den selv også. Og brukte det, men jeg husker ikke på hva den programvaren jeg brukte hette. Men du kunne slå sammen for eksempel tre bilder til å bli ett bilde. Du hadde ett normalt eksponert, og så hadde du et som var ett trinn overeksponert, og et som var ett trinn undereksponert. Og da tok det programmet informasjon om det normalt eksponerte bildet, og slo det sammen med det som var overeksponert og det som var undereksponert. Og da brukte jeg skyggepartiene i det overeksponerte, og høglysene i det undereksponerte for å skape et sluttresultat som der alt i bildet var tilnærmet perfekt eksponert.
det som jeg med sånne programmer, at de gjør ikke noe spesielt god jobb på å legge inn all den informasjonen på rett plass, og du kan se det rundt de mørke områdene, at det lyst rundt dem, og det skaper noen sånne rare effekter. Så det liker også å bruke RAW-format, RAW-funksjon i kameraet. For det har vært veldig bra de senere årene. Og det er utrolig hvor mye informasjon du får hentet ut til meg fra det som ser ut som er helt utblåst overeksponert, til det som ser ut som er mest av helt svart. Så er det veldig mye informasjon som er lagret her. Og da er det lykkere å klare å få hentet ut den informasjonen fra en RAW-fil i stedet fra en JPEG-fil som på en måte er låst både i fargestikk og i eksponering. Det blir dårlig resultat om du skal hente opp informasjon som egentlig ikke er der lenger. Så kameraet har mulighet til å ta informasjon, men på grunn av at det lagres i JPEG, så forsvinner den informasjonen på en måte. Eller mye av den forsvinner. Og da liker du å bruke RAW-format, så får du hentet ut veldig mye informasjon, både i høylysene og de lyseste høylysene, og de mørkeste, mørke og mest av nede svarte. Da kan du bruke sånn som i Lightroom. Du har høylys, og du har skygge, og du har svart, og du har hvitt. Og da kan du tone hvite, du toner ned høylysene, og så henter du opp skyggene og det svarte. Det er klart at hvis du henter opp svarte for mye, og så blir jo den grå. Hvis du henter ned høylysene, og hvis du henter ned hvite for mye, så blir jo det grått. Så det er jo klart, det finnes jo begrensninger, men alt med måte. Så er det faktisk utrolig mye informasjon du klarer å hente ut fra RAW-fil kontra JPEG-fil. Og det er mye lykkere å bruke det i Lightroom, men også bruke et annet program og så skape HDR-fil. Det er et HDR-bilde. Og så er det jo en del som liker det. Du får til å legge på mye kontrast på en måte i HDR-programmet. Det får du faktisk til i Lightroom-et. Men det blir et mye likere bilde. Du bruker Clarity, og hvis du kjører den på fullt, så skaper jo en effekt av det. Men det er jo ikke å anbefale akkurat for eksempel portrettbilder og landskapsbilder, det blir noe rart med det også, men det er en effekt som du kan legge på. Og er du ute etter den effekten, så fungerer den mye likere i Lightroom enn den gjør i et HDR-program. Så når du nå fra nå av går ut og fotograferer, så juster helst blenderen og lukker den selv. Pass på å bruke ISO-en til å få god eksponering, sånn at du kan være kreativ med blenderen og lukkeren og få en god komposisjon. Prøv å utfordre deg selv til å ikke ha et eneste bilde i stedet for 10 av samme tingen. Så går du over til RAW i stedet for JPEG, så får du et større dynamisk spillerom i redigeringen. Kos deg med fotograferingen, så snakkes vi neste gang. Ha det!